kan. Det holder jo ikke at bare at det er en god internkontroll, men det må jo også være en kontroll som er relevant for den påstand vi skal bekrefte. Hvor skal du ha mikrofonen? Mikrofonen skal jeg huske på, takket være den. Da er vi med her, tror jeg. Test og kontroller, ja. Det er ikke viktig. Altså, en ting er at kontrollen fungerer, men det er ikke tilstrekkelig. Den må jo også være relevant for den påstanden vi skal bekrefte. For eksempel innkjøpsrådet som vi så på. Det er klart at innkjøpssjefens signatur og kontroll av inngående faktura er jo relevant for å oppfylle regnskapspåstanden gyldighet. Men det kan også være at det er en del kontroller som fungerer godt, men som ikke er relevante for oss for å underbygge påstandene. Vi var innom det her, så også innom rekkefølge. Det kan jo også være at du velger da å kun bygge på substanshandlinger, fordi at det er mest effektivt. Altså bare hoppe over test og kontroller. Innholdet i test og kontroller, hva er det vi egentlig vi gjør for noe? Når det gjelder kvalitet, så er det sånn at det ikke alle kontroller skal etterprøves. For eksempel kontroll av mottatte varer mot pakkseddel. Der er det sånn at hvis du skal kontrollere at det er en skikkelig kontroll, så må det til stede akkurat når varen mottas. For det at rett etterpå, så vil jo på en måte varene som da er mottatt bare gått inn i store varelager, og du klarer ikke å spore dem i forhold til en pakkseddel. Så det er i grunn bare ett, jeg håper å si, fotøyeblikk der. Det er akkurat når varen mottas, og akkurat når man kan sjekke fysikk mot pakkseddel. Etterpå blir det for sent. Men det er klart at du vil jo da ha andre måter å oppdage det her på. Det skal dere se på blant annet innledningsoppgave nummer 1. Det er klart at hvis det er mye feil, så vil det jo det avdekkes i lagertellinga. At du får avvik ved lagertelling. Så det er jo også andre måter å spore for eksempel den type avvik på da. Etterprøving er ikke bevis på kvalitet. Dersom ingen feil ved transaksjonen, ville selv ingen IK være tilfredsstillende. Altså, ting kan jo gå rett, for å si det sånn, selv om internkontrollen ikke har fungert. Stort sett så gjør det jo det. Men det er jo sånn, det at det ikke skjer feil, det er jo egentlig ikke noe bekreftelse av god internkontroll. Det kan jo være rett og slett bare flaks. Så det er lettere å finne bevis for at en kontroll ikke har virket, enn at den har virket tilfredsstillende. Hvis den ikke har virket, så vil det avdekke, sant? Men likevel, den kan jo, men å bekrefte at den har virket tilfredsstillende kan av og til være vanskelig. Du har kun visshet om dette dersom internkontrollen har avslørt feil. Og så er det viktig at alle transaksjoner av hele perioden skal være med i utvalget. Det er jo spesielt i store bedrifter at man gjennomfører test av kontroller. Og du kan si i store bedrifter så har man ikke bare årsoppgjørsrevisjon, nå i februar-mars for hele året, men man har også en såkalt interimsrevisjon. Man er på et besøk også på høsten, sånn i september-oktober. Og det man ofte gjør da, det er at man gjennomfører test av kontroller fram til og med den perioden du er, altså la oss si fram til september. Og så når du da kommer til årsoppgjøret, så tar du også og gjennomfører test av kontroller for oktober, november, desember. For hele perioden skal kontrolleres. Du kan ikke la være å kontrollere i oktober, november, desember, fordi at det virket så bra i september. Du må også kontrollere hele året, hvis du først skal gjøre det. Og hvis det er endring av internkontroll i løpet av perioden, man endrer system, endrer person, så skal du teste internkontrollen separat for hver av de to delperiodene. Og så har du dette med ledelseskontroller i forhold til transaksjonskontroller. Hva menes med det? Jo, ledelseskontroller er en kontroll av, ledelseskontroller er ledelsens kontroll med hvordan ting går, hvordan selskapet går. For eksempel, om ledelsen følger opp bruttofortjeneste, omløpshastighet på leverandører og så videre, lønnsomhet, utestående kundefordringer, om de går opp og sånn, om de følger med, så reduserer jo det risikoen. Ofte når jeg reviderte små selskap, så kom det noen som bare leverte regnskapet og sa at innmari spent på hva du får, hva resultatet blir.
kontra en leder av samme av en bedrift med samme størrelse, men som liksom sa at ja, det gikk dårlig og resultatet ble sånn og sånn. Så da visste du liksom, han visste jo hvordan det her kom til å gå. Eventuelt da før dine korreksjoner, men ofte så var jo mine korreksjoner da små knyttet til det her. Så dette kan variere. Men ledelseskontroll, hvis det er til stede, så er jo det en, kan det være med å redusere risikoen i seg selv. Man lærer jo etter hvert i de tilfellene man nesten kommer til dekket bord, og i de tilfellene hvor det bare bretter opp armene og setter i gang og korrigerer. Det har man ofte indikasjon på. Og da kan du på en måte sjekke der, og så kan du spare for transaksjonskontroll. Gjør mindre av det. Ja, rotasjon. Det er mange som for eksempel, la oss si at du hvert tredje år, så tar du og sjekker skikkelig innkjøpsrådet. Hvert tredje år tar du lagerområdet. At du roterer på og setter spesielt fokus på ett område. Ikke alle områdene hvert år, men ett område om gangen. Vugge-grav-test kan inngå som en del av test av kontroller. Altså hvis du er på innkjøpsområdet og gjennomfører kontroller, internkontrollen, så gjennomføre, så vil du da gjerne få kartlegge ordre heter det, og så heter det mottak, og så heter det inngående faktura og betaling gjerne da. Dette er innkjøpsområdet, så vi skal se på neste gang. For å kartlegge så er det ofte at du tar en walkthrough-test, som det står, vugge-grav-test. Altså du starter med noen ordre her som kommer inn her, og så følger de hele gangen gjennom til de faktisk blir betalt. Hvis du gjør det, så kan også de inngå som en del av test av kontroller. I tillegg til å være en dokumentasjon av walkthroughen av hele systemet, så kan inngå dem også som test av kontroll. Substanshandlinger. Formålet, og der står det, å redusere oppdagelsesrisikoen til et så lavt nivå at revisjonsrisikoen blir akseptabel. Det skal vi ta litt om en liten stund, før vi går inn på risikofoilen, eller powerpointen. Formålet med substanshandlinger er nemlig å redusere oppdagelsesrisikoen. Du har to hovedgrupper, analytiske kontroller og detaljkontroller. Analytiske kontroller, for eksempel bruttofortjeneste, som jeg har nevnt mange ganger, går ut på at du forutsetter en forventet verdi, for eksempel 15% på salg av maskinvare. Så var den 16,1, og du lurte på hvorfor. En sånn bruttofortjeneste, den er effektiv, men den mangler ofte presisjon. Altså det er vanskelig, altså, du kan på en måte skjule mye småtteri, og som likevel ikke gir seg utslag i en bruttofortjeneste. Eller det kan også være at du har flere feil som opphever hverandre, og slik at bruttofortjenesten likevel blir rimelig selv om det er mange feil der. Den er effektiv mangel på presisjon, utfyllende og nyttig, men ikke tilstrekkelig ofte. Og hva gjør man da? Jo, man deler opp i flere grupper. Man gjennomfører bruttofortjeneste per gruppe, for eksempel, sånn som vi gjorde. Vi gjorde det for maskinvare og programvare hver for seg. Men du kan si å gjennomføre en bruttofortjeneste for fjordata totalt sett ville egentlig kunne føre galt av sted, fordi at den ville endres naturlig ved endring av produktmiks. Hvis vi ett år solgte mye programvare med høy bruttofortjeneste, så ville bruttofortjenesten bli mye høyere enn hvis vi solgte mye hardware med 15% et annet år. Så har vi detaljerte kontroller. Hva går det ut på? Av enten transaksjoner eller saldoer, altså vi bygger opp substansen, består i å sammenholde transaksjonen, saldoen, med det underliggende, kalles det realøkonomiske forholdet. Med andre ord, sjekk at transaksjonen, saldoen, har substans, innhold noe du kan ta og føle på i stedet for luft. Litt sagt, med litt sånn hverdagslige ord da. Det som er regelen der, det er at eksterne bevis har høyere bevisverdi enn interne. Du stoler mer på en ekstern kilde enn intern fra selskapet. Eksempelvis PricewaterhouseCoopers, dere var på den, jeg snakket med han, partneren der, de innhenter fortsatt bankbrev, altså bekreftelse fra banken, direkte sendt direkte fra banken til revisor,
på bankinnskudd og betingelser og lån som banken har. Det forlanges av Pricewaterhouse internasjonalt, og dermed de gjør det også i Norge. Det vanligste i Norge for 20 år siden var å gjøre dette, men man har nå kuttet det ut fordi at man har funnet så lite feil, og det mange revisere da bare gjør, det at de innhenter et kontoutdrag fra banken, sendt til klienten. Når de ute hos klienten, så kan jo klienten kanskje gå inn på banken og hente ut en årsoppgave der, eller noe sånt. Men det får det av klienten. Hvis du går og henter hos klienten kopi av et kontoutdrag som de har fått fra banken, så er det et internt bevis. Og Pricewaterhouse mener da at det er så tvilsomt at de forlanger at de må få en sånn fra banken i stedet. For med dagens sånn tekstbehandlingsgreier og sånn, så er det jo lett å manipulere en kontoutskrift, så ser det ut som å komme fra banken. Skjønner dere? Og derfor vil man da ha en bekreftelse direkte fra banken. Jeg tror vel egentlig at de i Norge synes det er litt overflødig, men de er pålagte av Pricewaterhouse internasjonalt. Fordi at ekstern bevis har høyere bevisverdi enn interne. Inspeksjoner, revisor gransker selv dokument. Altså ikke bare at sjekke at kunden har gjort det, men gjør det selv. Forespørsel og bekreftelse. Eksterne, interne, som vi har borti her, skriftlige, også mer verdt enn muntlig. Vi har en egen ISA 505 som heter eksterne bekreftelser. Altså en egen revisjonsstandard. Vi skal gå inn på dem etter hvert, altså. Men klar over at dere har revisorsjonbok allerede. Så kan det være gjennomføre kontrollberegninger, gjentagelse av rutiner eller kontroller, revisors kontrollberegning eller etterregning av kildedokument og regnskapsopplysninger. Vi ser at for eksempel etterregning, ofte sånn i amerikanske lærebøker, så står det innmari mye at du skal futte, altså du skal på en måte kontrollsummere lister og sånn. Det gjøres ikke mye i Norge. Jeg husker jeg hadde en engelsk partner en gang. Han forlangte at vi skulle manuelt summere saldoliste kunder, for eksempel, og sjekke at den stemte. Ikke at det var manipulert i summeringen. Det har vært gjort det. At man har manipulert i rapporteringen. Det var jo en revisor en gang som fikk til revisjon et regnskap som viste en ganske godt resultat. Så tok han saldobalansen og la inn i sitt eget system, og så fikk han et helt annet resultat, et dårlig resultat. For dette var manipulert i rapporteringen. Så ofte så bør du kontrollberegne, men det er litt ulik syn på det. Når det gjelder rekkefølgen her, så er det først analytisk, deretter detaljkontroll. Og det kommer vi straks tilbake til. Ok, så over til dette med revisjonsplaner. Altså vi har jo gått gjennom overordnet revisjonsstrategi. Vi har gått gjennom metodikken som er lagt til grunn, som vi så på sist gang. Dette med revisjonsretning, motpostkontroll. Og så må du da dele opp revisjonen din i håndterlige enheter. Det gjorde jo vi i Fjordata. Vi tok ikke Fjordata i ett jafs. Vi tok det område for område. Vi startet med likvidområdet, bank, sist gang. Vi var også innom driftsmiddelområdet ganske kjapt, men det hoppet vi over, for det er ikke pensum for dere lenger. I med den reduksjonen fra 20 til 15 poeng. Så var vi innom lønnsområdet. Vi tok jo egentlig likvid og finans samtidig, for vi ofte så ser man på den sammen, for det har jo med bankinnskudd og lån og sånn å gjøre. Så var vi innom lønn og driftsmiddel. Og i dag så var vi innom innkjøp, salg, innkjøp, lager og kostnadsområdet. Så vi tok det område for område. Nå gjennomførte vi ikke dette helt fullstendig, men i prinsippet da, hvis dere skal kikke tilbake på side 20 nå, hvis dere har gjort jobben skikkelig, så skal det foran hver konto stå en henvisning til området hvor den kontoen er revidert. Altså for eksempel på alle kostnadskontoene, så skulle det da stå KO foran den kontoen, altså husleie, revisjonsområde og så videre. Og den revisjonsplanen, den bygger på metodikken foran, kontrollretning mot post. Ja. Når ledelsen legger frem regnskapet, så er dette dokumentert med saldobalanse og hovedbok. Det har vi sett på foran. Samtlige kontoer fordeles på områdene, i henhold til Gulden sitt metode. Altså, vi bruker den inndelingen, som vi så på i forrige punkt, med 8 områder. Dere lærer jo ikke alle av dem.
Og de samsvarer også med innledningen i noe som heter Descartes sin revisjonsmetodikk, som revisorforeningen har. Og ofte er det sånn at hvert område har sin seksjon, i, altså egen sånn skilleark i arbeidspapirene. I store selskap så har gjerne hvert område sin mappe. Men nå snakker vi om mappa, eller sånn perm da. Men poenget er at mye av dette her er nå blitt elektronisk da. Så vi finner det ikke i form av en perm, men du finner det inne i PC-en. Men poenget, altså systemet og sånn, er jo akkurat det samme. Lengst fremme i hver seksjon så finnes det et hovedskjema, et såkalt lead schedule, eller lead schedule, avhengig av språk, amerikansk og engelsk. Og det på en måte, der har man alle kontoene som inngår på den seksjonen. Vi kommer tilbake til det senere. Når det gjelder så å lage revisjonsplaner, så skal vi, når vi skal se på det senere, bruke en metodikk, eller ikke metodikk, det er ikke metodikken, er dette med revisjonsretning og, post- og motpostkontroll. Men vi skal bruke en systematikk som er knagga som vi skal bruke, og som vi anbefaler hvis dere for eksempel skal skrive en revisjonsplan til eksamen, så er det innmari greit å ha en mal å følge slik at du husker på ting. Slik at du husker på ting. Ja. Ja, vi skal, og denne malen er, du starter alltid med analytisk, for eksempel bruttofortjeneste. Vurder, altså å se om det gir signal, som er retningsnord for det som du skal gjøre senere. Vurder om det er mulighet for å anvende tak. Hva står tak for? Først bruker vi analytisk oversikt, og så har vi tak over det. Det står for test av kontroller. Vurder om det er mulighet å bruke test av kontroller her. Deretter så gjennomfører revisjonshandlinger, substanshandlinger knyttet til primærpåstanden. Vurder også om du skal gjennomføre periodisering eller verdsettelse, og til slutt sekundærpåstanden. Dette her skal jeg komme mye tilbake til. Vi skal se på denne for varekjøp innkjøpområdet. Skal jeg vise hvordan jeg anvender denne metodikken her. Unnskyld, systematikken. Hvis dere nå tenker dere et varekjøp, som vi da bokfører som en varekjøp, eller varelager alt et sånt, i balansen på 100, og så skal vi først se på varekjøpet. Vi skal se på posten, alle varekjøpene som er gjort gjennom året. Og det er en haug av dem. Det er ikke bare det på 100, men det er mange nedover her. Nå skal jeg anvende metodikken min på varekjøpsområdet. Hva starter vi med i forhold til metodikken min? Skal vi ta og bare skrive den her oppe, den metodikken? Eller systematikken? Jo, det var analytisk. Det var test av kontroll. Og så var det primær. Og så var det periodisering, altså primær, periodisering eller verdsettelse, og så var det siste var sekundær. Nå har jeg brukt den her metodikken, den systematikken her. Start med analytisk, som for saksinntekter. Hvis vi nå tenker oss tilbake til fjordata, så startet vi hva med? Jo, vi startet med en bruttofortjeneste. Startet med en bruttofortjeneste, og den indikerte at det kunne være litt triksing med varekjøpet. Ok, her dropper vi test av kontroller. Vi tenker oss at dette er lite bedrift, som vi ikke har vurdert å bruke test av kontroller. Hva er det vi primært konsentrerer oss om? Her kommer dette med revisjonskontrollretning inn. Varekjøp er en debetpost. Kontrolleres primært for gyldighet. Altså primærkontrollen her er gyldighet. Så det vi gjør i punkt 3, det er å gjennomføre gyldighetskontroller. Hvor starter vi? Hvor er startpunktet for gyldighetskontrollen?
Jo, det det som bokført. Vi sjekker om det som bokført er gyldig. Da velger vi ut eksposteringen fra hovedbokskonti basert på følgende. Altså vi tar noen store, ja vi har noen kriterier, vi tar noen store og noen tilfeldige og litt sånn. Men her er det substanshandlinger, så vi konsentrerer oss om mange store, for vi har lyst til å få dekket opp ganske mye av saldoen gjennom disse kontrollene. Vi sjekker at disse er gyldige. Vi går hjem en del innkjøp, så sjekker vi den posten, om de er dokumentert med et gyldig bilag. Er det gyldig? Er det adressert til, skal vi se, dokumentert med gyldig bilag, originalfaktura adressert til klienten? Dokumentasjon for en reell transaksjon, attestert eller dokumentasjon. Og hvis det er attestert, så er jo det egentlig en test av kontroll da. Men for eksempel dokumentasjon av varemottak. Og så må vi se om bilaget er korrekt, kontrollere mot dokumentasjon av mengde, riktig pris, sjekke at det er korrekt bokført. Det er ofte, jeg fokuserer ikke så mye på nøyaktighet her, men ofte hvis vi gjennomfører nøyaktighetskontroll, så tar vi den sammen med gyldighetskontrollen. Når vi først er på et bilag, så sjekker vi også nøyaktigheten. Også eventuelt at det er riktig bokført, klassifisert da. Og så er punkt 4, hva var det? Vi er på en resultatkonto, sant? Da sjekker vi periodisering. Punkt 4 og sjekker periodiseringen. Kontroller fra inngående faktura til mottaksdokument like før og etter årsslutt, og kontroller at de er medtatt som varekjøp i korrekt periode. Koordinert med tilsvarende arbeid på salgsområdet og lagerområdet, skal jeg komme tilbake til. Periodiseringskontroll. Hvis du skal fri litt sensor her, og hvis du ikke får beskjed om å lage en revisjonshandling knyttet til periodisering, så kan du ikke jo si at medtatt i samsvar med medtatt til farekjøp i korrekt periode, i samsvar med overgang av risikokontroll, nærmere definert i NRS veiledning ved regnskapsføring av inntekt. Hvis dere skal briljere litt her og få pluss i margen. Og jo mer utførlig og konkret dere er, jo bedre er det. Det er poenget vi skårer på. Jeg har ikke tatt det med her, men jeg kommer sikkert tilbake til senere. I samsvar, altså ikke bare at det er korrekt medtatt i korrekt periode, men gå videre i samsvar med overgang av risikokontroll, jamfør NRS veiledning, regnskapsføring og inntekt. Vær utførlig. Og så kommer poenget. Så kommer virkelig motpostprinsippet, eller direkte og indirekte kontroller fram, det prinsippet. Nemlig, hvordan kontrollerer vi sekundærposten? Og hva er, eller sekundærpåstand, og sekundærpåstand får en resultatpost, det er en debetpost, det er fullstendighet. Det er sekundærpåstand. Og der står det. Da tenker jeg ikke å si noe særlig. Men ta den med, men ikke start med den, for den er sekundær. For her står det, regnskapspåstand fullstendighet kontrolleres gjennom kontroll av regnskapspåstand fullstendighet for motposten leverandørgjeld. Det er det hele systemet vårt går ut på. Du gjør ikke så mye det, for det gjør du gjennom å kontrollere motposten leverandørgjeld for fullstendighet, så har du også kontrollert varekjøpet for fullstendighet. Jeg vet, vi skal ha innkjøpsområdet neste gang, men det her er en intro. Skal vi gjennomføre akkurat det samme? Akkurat samme systematikken for leverandørgjeld. Ok, hva er leverandørgjeld for noe? Hva slags post er i regnskapet? Husker jeg var ikke her ved skolen, men jeg sensurerte i revisjonen, sånn det tok opp igjen, og det var en del som ikke har på plass dette med regnskap. En for eksempel skrev at salgsinntekter er en debetpost. Da har du et problem. Men også noen som sier at vi finner varelaget finner vi i resultatregnskapet. Altså, tredje året på bachelorstudiet i revisjon og regnskap, så forventer man litt mer også. Litt dumt å si sånne ting. Ja, det var en par sånne, derfor vi må faktisk drille litt mer det der i regnskapskurset, tror jeg da. Men ok, vi kjører samme. Dere vet i hvert fall at leverandørgjeld er en kreditpost. Vi kjører samme regime, samme systematikken. Starter med analytisk. Men
Når det gjelder leverandørgjeld, så bruker vi ikke bruttofortjeneste. Da bruker vi et analysetall knyttet til leverandørgjeld. Og det kjenner jo dere fra regnskapsanalysekurs. Beregn gjennomsnitt 10 kredittleverandørgjeld. Sammenlign med forrige år, vanlige betingelser. Hvis krediten avviker fra forventninger, finn årsaken til avviket. Vi kommer tilbake til eksempelet når vi kommer til innkjøp, varekjøp som vi skal se på med i uke. Men det var en gang så jeg plutselig så hadde leverandørgjelden doblet seg. Altså den skulle ligge på en 30 dager, så var den plutselig oppe i 60-75 dager. Verden, hvorfor i verden hadde den hoppet opp? Den lå på sånn 200 000 hvert år, plutselig var den 400 000 et år. Hva er det her for noe? Vet du hva det var? Jeg så det med en gang. Det var rett og slett en inngående faktura som var bokført to ganger. Bare punchefeil, skjønner dere? Så det med en gang. Det er poenget med en analytisk. Du starter analysen, for er det signal her? Punkt 1, sant? Neste punkt, test og kontroll er ikke vurdert. Vi tar det med. Ta det med slik at dere har det som en automatikk. Punkt 3, primærpåstanden. Kreditpost. Hva er primærpåstanden for en kreditpost? Fullstendighet. Fullstendighet. Hvordan gjør vi det? Jo, vi sender forespørsler til en del leverandører. For hver leverandør foretar en avstemning av leverandørens bekreftelse mot saldo i leverandørens konto og analyserer avvik. Fjordata, en her oppe. Mistanken fra bruttofortjeneste og leverandørgjeld, egentlig. Det var at leverandørgjeldet til Dresden var jo nede i null. Det var litt merkelig. Og bruttofortjenesten sa jo at det kunne være noe triksing. Så kom vi her, gjennomførte avstemning mot Dresden. I punkt 3b så fant vi at Dresden opererte med et mellomvei på 59.500. Vi hadde null. Avstemning avdekket at det skulle vært 59.500. Dresden hadde rett. På den måten så fikk vi tatt med fullstendighet av alle leverandørgjeld. En gang, jeg husker jeg hadde en fiskebåt som visste at den hadde vært på verst i hele desember. Jeg så det på salgsinntektene, for han hadde ingen fangstinntekter i desember, for da var båten på verksted, her i Molde. Gammel barndomsnabo i oppveksten som var dagleder der. Så synes jeg var innmærlig rart at, men hvor er blitt av inngående faktura for det verste oppholdet da? Verksoppholdet, hvorfor er ikke det, hvor er regninga? Ingenting. Så ringte han kompisen min, og så kanskje sende et kontoutdrag på mail. Eller her er det så lenge siden at fax til meg. Og så gjorde han det. Og der så jeg jo at han hadde fakturert alt det her på verkstedregninga i desember. Men det var ikke med. Og så gikk jeg gjennom inngående fakturer. Det var ikke med på regnskapet til fiskebåten. Det skulle jo være, for det var jo utført. Og så gikk jeg gjennom inngående fakturer i tillegg. Da. Så fikk jeg det her fra han, og han bekreftet jo at det var levert og fakturert. Og så gikk jeg gjennom også inngående fakturer i februar neste år, og da var den bokført. Det var jo fortsatt korrekt fullstendighet var oppfylt, men ikke periodiseringen. Da kom det meg i ferie. Kan jeg ringe en kunde, en leverandør, sånn som sa? Egentlig ikke. Jeg har ikke lov å opptre på en av klienten. Klienten kan ringe en, og klienten kan gi meg tillatelse til å ringe, men de gjorde noe vel da. Men egentlig så skal du, det er klienten som eller kunden da, som du reviderer, selskapet som du reviderer, som har lov til å gjøre det. Men det gjøres jo i praksis, altså. Ja. Vi får ta det neste gang. Det er noe. Ok, men det var fullstendighet, sant? Og da er poenget at gjennom, bare for å henvise til en varekjøpe, gjennom å få med oss alle leverandørene her, fullstendighet til leverandørene, så får vi også oppfylt fullstendigheten av motposten varekjøp. Nummer 4. Verdsettelse. Kontrollere om kurssvingning har medført urealisert valutatap og sånn. Verdsettelse av leverandørgjelder er vanligvis ikke noe stort problem, med mindre du har i utlandsvaluta. Men tar den med bare for å være komplett. Og så kommer vi til punkt 5 igjen. Sekundær står det der. Så punkt 5, sekundær. Så står det regnskapspåstanden eksistens, som er sekundært for en kreditpost. Kontrolleres gjennom kontroll av regnskapspåstanden gyldighet for motposten varekjøp. Når vi foretok en gyldighetskontroll av varekjøp her borte, så
tar med stipplene dine, kontrollerte vi også indirekte eksistensen av motposten leverandøret. Men ikke brusj det opp som noe poeng. Dette er sekundært. Ta det til slutt, men du bør ta det med. Ja, konklusjoner. Hva består konklusjonen av regnskapet av? Jo, det består av en revisjonsberetning. Her står det, har jeg nevnt ISA 520, den heter regnskapsanalytiske revisjonshandlinger. Og der står det at den krever at det foretas analytiske kontrollhandlinger når overordnet konklusjon skal utarbeides. Sånn som vi gjorde for fjordata, gjennomførte en ny bruttofortjenesteanalyse, 40% for software, ja. 14,85 var det for hardware. Nei, unnskyld, det var 15% for hardware, for maskinvare, og så var det 39,85 for softwaren. Men vi visste grunnen, det var ukuransen som gjorde at den ble litt under 40. Men du skal gjennomføre det på slutten også, før du konkluderer. Og så kommer det revisjonsberetninger som er konklusjon. Mange sider revisjonsberetninger på? Ja, nå er på to sider. Hvis du går ned til fondtype 10, så kan du få en vei side, men de fleste har den på to sider. Det er konklusjon. Når vi snakker om rapportering, revisors rapportering, så snakker vi om tre ting. Slik at hvis det kommer en oppgave hvor du blir bedt om å redegjøre for rapportering, husk på at det omfatter tre ting. Ikke bare revisjonsberetninger. Vi skal se litt på utformingen av revisjonsberetning, for vi kan ha en ren beretning, eller vi kan ha en med presisering, forbehold og faktisk også negativ konklusjon i noen tilfeller. Men i tillegg til revisjonsberetninger så inkluderer også rapportering underskrift på to skjemaer i næringsoppgaver som vedlegg til selvangivelsen, næringsoppgave og kontrolloppstilling. Og i tillegg så omfatter rapportering også noe som heter nummerert brev. Nummerert brev. Så hvis jeg snakker om rapportering, husk på å hensyn til alle de tre. Beretning, underskrift på selvangivelsen, vedlegg til den, og nummerert brev. Husk på å ta med alle sammen. Her har dere oversikt over god revisjonsskikk, som vi skal se nærmere på. Legg merke til at i revisors håndbok, foran god revisjonsskikk, så står det i ordliste. Det vi skal gjøre etter hvert, sånn utover våren, det er at vi skal vi skal gå inn i definisjonene i ordlista, og så skal vi referere inn i ISA-en hvor de står omhandlet. Altså fra ordlista og inn i ISA-en, hvor dere finner omtalt nærmere. For eksempel så finner dere definisjon av test av kontroller, dere finner definisjon av substanshandlinger, så skal vi ta ordlista og prøve å komme oss referere fra ordlista og inn i revisjonshandlinger. Inn i omtalen i ISA-en. Vi har for eksempel tre ISA, som knytter seg bare til revisjonsberetning, 701, 705 og 706 er det vel, kun til hvordan du skal formulere revisjonsberetninger. Har dere sett revisjonsberetninger en gang? Jeg skal se om jeg finner i pausa. Så går det mye på planlegging, 300-serien går på planlegging. Dette å skrive, og der står det om den overordnede revisjonsstrategien for eksempel. Hva som skal være med der, og definisjonen av uttrykket der. Og i 500, der står det nærmere om revisjonsbevis, hvordan substanskontroller og test av kontroller skal utformes. Så vi skal se på innholdet i disse her etter hvert. Ok. Jeg har blitt litt klokere på hva det her går ut på. Vi er i grunnen gått ganske langt inn i materien. Dette med kontrollretning og mot direkte og indirekte kontroller, og dette med den systematikken som vi har brukt her, det kommer vi til å bruke. Når vi nå skal gå gjennom revisjonsområdet for området, så kommer vi til å bruke den metodikken.
Skal vi gå litt i dybden. Men før vi gjør det, så skal vi i dag, resten av i dag, se litt på dette med risiko. Revisjonsrisiko. Som en intro til det, så skal vi gå gjennom noe det vi gjennomgikk sist gang, nemlig en revisjonsrisikomodell. Og den er viktig. Den er viktig. Den ser jo sånn ut. Revisjonsrisiko er lik kontrollrisiko gange opptagelsesrisiko. Revisjonsrisikoen. Definisjonen av den, det er altså risikoen for at revisor bekrefter et regnskap som inneholder vesentlig feil. Du bekrefter at balansen, at varelagret var verdt 1 million, så viser at det kunne vært 600 000. Søren, du gjorde en feil. Det står ingenting, noen plass i god revisjonsskikk, hvor stor den risikoen er. Så står ikke hjemme i noen plass, men i all sånn litteratur og altså jeg har hele tiden lært, men ingen vet hvor det kommer fra, men man sier at den risikoen er 5%, 0,05. Og hva er risikoen for at det var lagret feil da? Jo, altså at det var bokført til 1 million, det er egentlig verdt 600 000. Jo, du har jo en iboende risiko. Altså sannsynlighet for at regnskapsstand kan inneholde vesentlig feil når en ser bort fra selskapets interne kontroll. Og hva er risikoen for at det varelagret kan være feil da? Jo, risikoen er ukurans. Det er rett og slett en bransje der det er stor iboende risiko for ukuransvurdering, for det skjer så mye nytt og det kommer nye produkter og sånn hele tiden. Det er en stor iboende risiko i den bransjen. Og det kan også være risiko for det at det kanskje er råtna, altså risiko. Det er en iboende risiko. Vi setter den, for eksempel, ofte setter man den til 1 da, for å slippe, men vi skal gå nærmere inn på innholdet igjen nå etterpå. Så har vi kontrollrisiko. Risikoen for at selskapets internkontroll ikke forebygger eller oppdager og retter en vesentlig feil. Risikoen for at selskapets internkontroll ikke forebygger eller oppdager og retter en vesentlig feil. Altså, du kan si, poenget er at du har en høy iboende risiko knyttet til for eksempel varelagervurderinger. Men spørsmålet er selskapet god på å vurdere? Er selskapet, har de fingerfølelsen? De er innmari gode til å verdsette. De vet hva som er kurant og ukurant. De er gode til å verdsette varelagret. Så gir du et tall på den. Og det er den vi skal se litt nærmere på nå, blant annet. Men du fortsatt et tall. Og jeg skal komme tilbake til det. Og så er risiko for at heller ikke revisor oppdager feilen. Heller ikke revisor er god nok på ukuransvurdering. Han oppdager heller ikke feilen. Dette er foran. Det er samme dokument som vi har altså i oppsummerings- eller RTM-introduksjon, men lenger frem. Og så vi på to tilfeller her. Det ene er altså poenget nå. Og dette her er viktig. Eller jeg skal ta først poenget først, og skal ta viktig etterpå. Altså, poenget er at hvis du nå setter kontrollrisikoen som høy, altså kontrollrisikoen, eller internkontrollen er dårlig, du vurderer at risikoen for at det ikke rettes opp og er høy, da må du, for å få den ned i 0,05, så må du leve med en oppdagelsesrisiko på helt nede på 6-7%. Hvis internkontrollen er god, og du anslår at risikoen for at en feil ikke oppdages og rettes er 0,25, så kan du leve en høyere oppdagelsesrisiko, 0,2, altså 20%. Og det sier seg selv at jo lavere risiko du tør å leve med, jo mer jobb må du gjøre. Jo mer jobb må du gjøre. Det den modellen her er god på, det er å illustrere retning, altså hvilken vei ting går.
men den dårlig på å egentlig illustrere omfang, nøkkeaktig hvor mye omfang, men det forventes heller ikke av dere. Men det som poenget her, det at for eksempel i oppgave nå, så får du at selskapet, man revisor trodde at det her var god internkontroll. Og da hadde den lagt opp til en opptaksrisiko på 20%, 0,2, og den hadde relativt moderat omfang av substanshandlinger. Og så kommer spørsmålet, hva hvis noen revisor plutselig oppdaget at kontrollrisikoen var ganske høy? Og det typiske svaret, det er å gå rett på, og det er ikke rett. Da sier man, jo da må revisor gjennomføre mer oppdagelsesrisiko, substanshandlinger. Det blir å gå rett på. Hvis dere skal argumentere, altså svare på et sånt spørsmål, så bruk modellen for det den er verdt, og illustrer trinnvis det som skjer. Det som, altså, den lettvinte snarveien, som ikke gir full uttelling, som gir kanskje en D da, bare for å spissformulere, som er litt for rett på, det er å si at hvis kontrollrisikoen går opp, så må vi øke omfanget av substanshandlinger. Det som er poenget, det er å bruke risikomodellen, og da sier du at dersom kontrollrisikoen går opp, og i ønsket å beholde revisjonsrisikoen på 0,05, så må oppdagelsesrisikoen ned. Måten å få oppdagelsesrisikoen ned på, det er å gjennomføre et større omfang av substanshandlinger. Midlet. Skjønte dere den trinnvise forklaringen der? I stedet for å gå rett på økte omfang av substanshandlinger, så sier du, når kontrollrisikoen går opp, vi tar det, say it once more, når den kontrollrisikoen går opp, dersom du ønsker å beholde oppdagelsesrisikoen som før, så må, sa jeg mente revisjonsrisikoen på 5%, 0,05 som forutsatt, så må oppdagelsesrisikoen gå ned. Måten å få oppdagelsesrisikoen ned på, det er å gjennomføre et større omfang av substanshandlinger. Formålet med substanshandlinger, det er å påvirke oppdagelsesrisikoen, bekrefte oppdagelsesrisikoen. Altså, substanshandlinger gjennomføres for å få oppdagelsesrisikoen ned. Den påvirker oppdagelsesrisikoen. Tester og kontroller, det går ut på å bekrefte kontrollrisikoen. Jeg sensurerte noe i jula masteroppgaver på, eller eksamen på Handelshøyskolen i Bergen, og mange av studentene er upresist på det, altså. På å definere og på en måte skjønne, gå litt for raskt på, men det er viktig på en måte å skjønne formålet med handlingene. Test og kontroller er å bekrefte egentlig, det står også i ordboka, må bare begynne å lese i den allerede, ordboka sa jeg, altså vi mente revisors håndbok som har en ordliste. Der står det at test og kontroller gjennomfører for å bekrefte at kontrollene har vært måleffektive i perioden å revidere. Formålet med oppdagelsesrisiko med substanshandlinger, det er å få ned oppdagelsesrisikoen. Så målet er å få ned oppdagelsesrisikoen. Midlet er økt omfang av substanshandlinger. Så, og jeg ser, altså, det innmari, får dere et sånt diskusjonsrett da, så gjør det via revisjonsrisikomodellen. Bruk den for det den er verdt. Dette er sånn metodeteknisk, altså sånn oppgaveteknisk. Da tar vi pause der, og så starter I på NRNO den her som heter risiko, så ser vi hvor langt vi kommer. Altså RTM2, risiko.